Flybikes, ramme, med et stand og et styre på. Så med en gaffel, og et dekk, og et hjul, med 35 meka på. Da har vi en krenk, med røst på. Og, ja, pedaler. Så et sorte. Om det veger på seg. Så er det enda et hjul. Og et slittdekk. Med også 35 meka på. Så har vi et dyredrev. Med, ja, sånn som får sykkelen til å fære fremover. Heng av det. Ha ha ha.